26. Med salget av skiutstyr, da. Ja. Det gjør det. Vår reporter har tatt en tur rundt i Oslo på jakt etter vinteren. En liten nissemann på en knusktørr gate i Oslo. Det er 1. desember, og vi er på jakt etter snøen. Men den er borte. Lysa på trea vitner om jula som nærmer seg. Det ser heller ikke ut som om folk saknar snøslapse som ofte ligger på bakken på denne tida av året. Etter kvart er vi så heldige å finne et spor av snø, men den er av plast og ligger stengt bak vindauget av glas. Inne i sportsforretninga prøver en engelsk selger å fortelle hvor bra kvalitet det er på varene. Med NNN Race Binding. Ny carvingplate, supercarve. 30 mm carvingplate. Så ja, veldig populær. Akkurat solgt et par i dag. Forhåpentligvis solgte flere. Hvor mange har du solgt totalt? Ski? Den type? Et par. Og når himmelkvelvingen er fylt av hypermoderne snøbrett, er det lov å drømme om vinteren som kanskje en dag skal komme. Jeg håpet på at snøen skulle komme først, da. Og så snødde det, og så smelte alt igjen. Det var skikkelig dritt. Hva gjør du når snøen lar vente på seg, da? Jeg sto litt på skateboard, men jeg er ikke noe spesielt god, men sykler. Men når folk på julehandel låser sykkelen sin, som om det skulle være en litt kjølig kveld i august, ser det ut som at ingen har noe imot at Kong Vinter forsov seg i år. Skuffa må vi slå fast at det bare var innendørs snøen var å finne i kveld. Og til slutt viser det seg at flere egentlig er lei seg for at snøen ikke har kommet enda 23 dager før jul. Den kunne godt komme, synes jeg, så blir det litt julestemning. Så du liker å komme ut litt når det er vinter? Ja, så jobber jeg i barnehage, så det er ganske kjedelig for ungene når alt er hardt og kaldt og ikke noe leker med omtrent. Jeg synes det er veldig rart. Og litt dumt. Så jeg synes snøen skulle ha kommet for lenge, lenge siden. Ja, det er sikkert flere som er enige. Enn så lenge så får vi prøve å jogge, da. Ja.